Hei, mitt navn Gisle Helsten, og jeg leder ved Karrieresenteret på Universitetet i Oslo. Mest sannsynlig så har nok ikke du tenkt så alt for mye på hva du skal bruke graden din til når du skal ut og søke jobb om noen semestre eller år. Pensum, valg av fag, neste eksamen, jeg antar at det det som opptar deg mest, og det skal du vite, det synes vi på Karrieresenteret bra. Vi vet at arbeidsgivere opptatt av å se etter både hvilket fag du har valgt, hva slags karakterer du har fått, og ikke minst hva slags grad du har. Men i tillegg til det, så vet vi at arbeidsgivere opptatt av det du har gjort ved siden av studiene også. I stedet for at vi skal fortelle deg hva som lurt å gjøre, synes vi det har vært en bedre idé å reise ut og møte fire tidligere studenter som har gjort ting ved siden av studiene som de har hatt stor nytte av. Å begynne på universitetet var for meg som å komme til et helt nytt spennende land. Et helt fantastisk stort og uoversiktlig. Men det aller viktigste og den første læringen jeg fikk, det var at jeg måtte klare meg selv. Etter hvert som jeg følte at jeg behersket kunnskapen og fagene, så hadde jeg behov for å utvikle meg selv på andre fronter. Jeg søkte meg til IAST, en internasjonal studentorganisasjon som utveksler teknologistudenter på tvers av landegrenser. Det ga meg en helt fantastisk mulighet til å møte nye mennesker og til å utfordre meg selv på ting som jeg ikke kunne. Det er absolutt slik at det å gjøre det bra på skolen er viktig, men det er mange som gjør det bra på skolen. Så derfor er det ofte det at jo mer spennende og unik reise du har gjort ved siden av studiene dine, og jo flere ting du har fått til og du har behersket og vist at du har vært god på, det er det som virkelig skiller deg ut når man søker jobb. Hvis jeg kan få gi ett råd, så er det å bruke tiden din fornuftig til å ha det til å ha det dødsgøy på universitetet. Ha det kult, det er den beste tiden i ditt liv. Men pass også på at du utnytter denne tiden til å bygge deg en fantastisk plattform som vil kunne gi deg læring resten av livet, hele tiden. Den neste du skal møte valgte en annen måte å orientere seg mot arbeidslivet på. Som en del av masterstudiet så hadde vi to perioder vi skulle ut i praksis. Jeg havnet på Høgskolen i Oslo i 6 uker, og 6 uker i Det Norske Veritas, og dette var helt tilfeldig. I Det Norske Veritas så jeg en del ting jeg hadde lyst til å skrive oppgave om, og derfor spurte jeg og fikk ja med en gang. Jeg valgte å skrive min masteroppgave for en arbeidsgiver, nettopp fordi jeg ville henge teorien på flere knagger, noe som gjorde det veldig mye lettere for meg å komme inn i jobben med en gang. Jeg har da jobbet med opplæring internt, og det har også ført til at jeg har reist verden rundt veldig mye i Asia, og jobbet mye på båter og verft, og krabbet opp og ned tanker i maskinrom, opp og ned stiger, etc. Det hadde jeg aldri trodd jeg skulle gjøre som pedagog. Hvis jeg skal gi dere ett råd, så må det bli å være aktiv selv. Ta de første skrittene, oppsøk hjelp, oppsøk kompetente personer, veiledere, lærere, studenter. Få tips og råd. Bruk de mulighetene som ligger på universitetet. Enten om det er utenlandsopphold, studier, eller å skrive oppgave for noen eller med noen. Men vær aktiv. For Karen førte oppgavesamarbeidet til jobbtilbud hos samme arbeidsgiver. Nå skal du få møte Alexandra. Grepene hun tok underveis bidro til at hun fikk jobb allerede før hun var ferdig med å studere. Under studien er det viktig å benytte seg av de mulighetene som dukker opp underveis. Selv har jeg vært på deltidsstudier i utlandet og vært hospitant ved den norske ambassaden i Ukraina. I tillegg til studiene har ulike veier ved Amnesty vært nyttig for å utvide min fagkompetanse og knytte kontakter. Kontaktene har vært særdeles nyttig i å få tips om hvor jeg skal søke jobb etter studiene. Og det har vært gode referanser å ha i senere jobbsøknadsprosess. Dersom jeg skulle gi tips til hva man bør gjøre under studiene, så vil jeg si at det vil være gripe de mulighetene som dukker opp underveis, engasjere seg utover studiene og knytte nettverk som man vil få god bruk for senere. Alexandra har dratt god nytte av utenlandsopphold og verv. Siste kvinne ut Mai Bente, som skal fortelle om hva hun gjorde i studietiden for å kvalifisere seg til sin drømmebransje. Da jeg begynte å studere på Blindern, så hadde jeg en klar karrieredrøm om at jeg ønsket å jobbe innenfor media. Erfaringen jeg fikk gjennom studietida ved å jobbe ved siden av som journalist i Universitas og Argument, gjorde at jeg fikk meg en inngangsport til å få jobb som journalist i Dagsavisen. Senere så jeg en jobbannonse som var en stilling som kommunikasjonsrådgiver i NSB. Det så ut som en kjempespennende jobb.
Den hadde jeg ordentlig lyst på, men jeg var ganske sikker på at jeg ikke var kvalifisert. Jeg gjorde noen grep for å se hvor jeg kunne bruke mine styrker i den prosessen. Det jeg da gjorde var å gjøre grundig research. Jeg fant ut så mye jeg kunne om både virksomheten som søkte etter ny rådgiver, og hvordan type utfordringer de slet med. Kombinasjonen av utdanning, erfaring underveis og grundig research var min billett inn i NSB. Kjære studenter, dere har nå studert en tid ved Universitetet i Oslo. Dere vet hva det er å studere, men jeg er helt sikker på at noe av det dere lurer på er hva slags jobb kommer jeg til å få? Kommer jeg til å få en god jobb som passer med mine interesser? Og ikke minst, så tenker dere sikkert på hvordan skal jeg anlegge mine studier på den aller beste måten for å få den jobben jeg ønsker. Og da er det jo selvsagt viktig for meg som rektor å understreke at den faglige innsatsen, det er jo punkt nummer én. Og jeg er sikker på at dere er enige med meg i det, at det å legge vekt på studiene, det er helt sentralt. For arbeidsgiverne, de ser jo etter fagkunnskapen som dere representerer. Men det er også viktig å understreke at arbeidsgivere, de dere vil møte etter hvert, ser etter noe mye mer. De ser jo også etter de egenskapene som dere kan utvikle ved at dere engasjerer dere. Ikke minst i studentforeningene, ikke minst i de demokratiske mekanismene som er ved Universitetet i Oslo, men også i selvsagt andre sammenhenger, også utenfor universitetet. Så et godt råd er, tenk helhetlig, tenk fag, men tenk også på engasjement utenfor fagene.